Hei alle sammen, og velkommen til dagens webinar, hvor vi har med oss Mikael Wold Larsen fra Veko Aktiven. I dag er tema gode tips til deg som skal starte eller drive ønsker å drive nettbutikk. Og jeg vet at det her er det Mikael jobber stort sett med til daglig. Mikael har holdt kurs for oss flere ganger og er utrolig inspirerende og god foredragsholder. Så det er bare å sette seg ned og følge med, og så still spørsmål i chatten hvis dere har behov for det. Jeg anbefaler dere å gjøre det, fordi dere lærer mer ved å stille spørsmål, og det er også sånn at ingen spørsmål er dumme, og det kan godt hende at det er flere som lurer på akkurat det samme som det du lurer på. Så velkommen. Litt kort om meg. Jeg er daglig leder i Start Vestfold, og mitt navn er Merete Østrup. Så velkommen til deg, Mikael. Ja, takk Merete, takk. Da blir det i dag et lite webinar om hvordan man skal drive en nettbutikk. Vi kommer til å gå litt inn på tips og triks. Litt ulike strategier, kanskje for å få salg i boks. Og litt nyttige ting i forhold til hastighet, fart, nyhetsbrev. Egentlig alt fra start til slutt, kort fortalt, på under en time, da. Kommer til å ta og bare stille spørsmål underveis. Om dere har noen spørsmål, så skal vi prøve å besvare det. Vi starter med agendaen. Vi starter med en liten introduksjon av oss i BK Aktiveb. Hvem er vi? Hvor er vi? Og hva tilbyr vi? Løsninger innenfor nettbutikker i dagens marked. Hva er egentlig det enkleste å bruke? Hva passer kanskje deg og ditt behov? FOMO, eller Fear of Missing Out, det er jo blitt veldig aktuelt med tanke på Black Friday, Black Week, og Cyber Monday, og alle disse salgsdagene som skjer i de her dagene. Forlatte handlekurver, hvordan man kan få tilbake kundene etter de har forlatt nettbutikken, eller bare etterlatt en tom handle, eller en handlekurve som ikke er betalt. Nyhetsbrev via Mailchimp, kort fortalt hvordan vi kan ta og få det til å konvertere bedre, tips og triks med tanke på emne, innhold og design. Og litt generelle tips og triks angående en nettbutikk. Hvordan burde du optimalisere bildene for at den skal få best mulig hastighet? Hvordan blir den synlig på SEO? Sånne ting. Så litt, det som gjelder ca. 40 minutter i å ta da, for dette. Hvis vi går en til. Der. Introduksjon. Ja, det er tema i dag. Du er jo her kanskje fordi du ønsker litt veiledning til hvordan du kan gjøre nettbutikken bedre om du kjører igjen i dag. Eller om hvordan du kan starte opp en helt egen nettbutikk selv. Og hva er de enkleste metodene for å gjøre akkurat dette. Når vi prater om nettbutikker, ofte da med kunder eller webinar, foredrag, sånne ting, så sier vi at det er kanskje tre ulike faktorer som er the key factors i alt dette her. Og det er jo ofte hastighet, troverdighet og oppsalg. Altså, har du ikke hastigheten, så får du ikke salg. Har du ikke troverdigheten hos kunden, så får du ikke salg. Og vil du ha mer salg, så burde du implementere upselling, som vi kaller det på engelsk, da. Mangler man en av disse faktorene, så vil jo, hvis man ser for seg et bord, så vil jo den ene stolpen falle ned, og da vil ikke bordet stå stødig. Det er noe av det viktigste vi tenker på når vi setter opp en nettbutikk. Det har blitt veldig relevant i dagens marked, dagens konkurransemarked, å ha en nettbutikk som både er synlig på nett, altså synlig gjennom det vi kaller SEO, søkemotoroptimalisering, men også synlig gjennom når du gjør betalt annonsering på ulike medier. Og dette er jo egentlig tre faktorer som spiller litt på disse, for at du skal bli best mulig synlig. Hvem er vi i BK Aktiv? Vi er egentlig nå 9 unike og ulike mennesker som driver på med litt av hvert. Vi har 2 lokaler. Vi er både Sandefjord og i Trondheim. Disse 2 lokasjonene driver på med litt forskjellig. Hovedsakelig så driver vi i Sandefjord med nettsider, nettbutikker og digital markedsføring. Sånne ting.
Mens folka i Trondheim tar seg av programmering og backend, altså litt mer tyngre ting, når du ser på det sånn. Hvis jeg skal oppsummere hvem vi er på noen setninger, så er jeg et web- og markedsføringsbyrå under BK-gruppen. Vi har tatt oss av en god del kunder. Aktivt bærer et hva skal man si, et firma som har drevet tidligere, men som BK har gått inn i. Det har blitt utvikla over 200 unike løsninger. Altså løsninger kan telles som nettsider, nettbutikker, sånne ting. Og vi utvider stadig med nye mennesker. Vi har flere hundre kunder, men vi baserer oss veldig på alt fra smått til stort. Og ønsker å hjelpe folk med å bli synlige, få opp løsninga deres. Og egentlig tilby det meste vi har kompetanse til, da. Så vi kan gi god nok erfaring og god nok veiledning innenfor akkurat de områdene. Så bare stille spørsmål, så skal vi se. Vi skal gå videre. Før du starter en nettbutikk, eller før du går inn med kanskje å sette opp design, innhold, bilder, sånne ting, så må du ha en løsning. I dagens marked så finnes det hundrevis av løsninger på nett. Det finnes gratis versjoner, det finnes gratis prøveperioder, og det finnes betalte. Og det som er viktig å legge merke til, er at kanskje du sikter for noe gratis i starten. Du vil ha billigst mulig å sette opp. Men nødvendigvis så vil ikke det bety at det er gratis for deg i fremtiden, med tanke på tidsbruk, hvor ueffektiv den løsninga er, og sånne ting. Man må ikke skyte seg selv i beinet med å ta det billigste i starten for å så spare penger, og senere få mye mer arbeid fordi du kanskje må flytte til en av de andre løsningene. Det er det vi har opplevd en del med noen kunder, og da det blir mer arbeid enn det er hvis du hadde starta med den. Kanskje den som hadde kosta litt mer enn andre i starten, da. Disse tre logoene er jo kanskje tre kjente eksempler på tre gode løsninger for nettbutikker og landingssider og nettsider i dag. Vi har jo Shopify, et internasjonalt canadisk selskap. We have WooCommerce, det integreres jo med WordPress. Veldig populært internasjonalt også. Og så er det Wix, som er en egen nettsidebygger med nettbutikkfunksjoner, da. Som de har bygd opp på sin grunnbase. Det vi i Aktiva bruker, er WooCommerce. Og jeg kommer til å gå litt inn på grunnene hvorfor vi gjør det. Hvorfor vi egentlig anbefaler at folk kanskje tar steget dit fra noen av de andre løsningene som er på markedet i dag. Shopify er en god konkurrent til WooCommerce, og her går det litt på behov og sånne ting. Nå har vi sett de tre logoene. Det er greit at man har sett de, og så går vi inn på detaljene. Shopify, du får kanskje en gratis prøveperiode, men det starter fra 40 dollar i måneden ca., pluss transaksjonsgebyrer. WooCommerce er helt gratis, men det krever at du setter deg opp på en egen server, så det kommer til å komme en liten kostnad med tanke på serverleie, kapasitet, sånne ting. Og så er Wix som starter fra 149 kroner i måneden nå i dag. Så bare med å se på de tre første linjene og prisene, ser vi at WooCommerce er gratis, men det krever jo litt teknisk erfaring hvis du ikke har det. Grunnen til at vi har tatt WooCommerce, som vi anbefaler i presentasjonen i dag, er at når du først har satt det opp, så er det veldig enkelt å komme i gang. Det er fullt fleksibelt. La oss si at du setter opp nettbutikken, og så har du lyst på at en programmerer eller koder eller en som kan WooCommerce, da, skal gå inn senere. Så er det ikke så vanskelig å tilpasse seg Eller den personen må ikke tilpasse seg et helt nytt system, da. Eneste kan være litt plugins og sånn som er lagt til, men det er veldig enkelt for han å endre kode og gå inn på serveren, sånne ting, i forhold til da Shopify eller Wix, som har låste servere. Der kommer du ikke inn i det bak. Alle disse har greit utvalg av temaer og plugins, så jeg tenker jo det er en veldig stor faktor for mange i dag. De orker ikke å sette opp noe kanskje fra bunnen av i starten, men gjør det i et senere tidspunkt. De vil ha noe de kan bare raskt putte på, endre og gjøre veldig fint på kort tid.
Så her er nok Shopify og WooCommerce de beste på dette. Sier du Shopify til en person i USA i dag, så kjenner de seg igjen. Til WooCommerce og Wix, så er jo dette også gode kjente navn. Alt med dette har jo, hva skal man si, Shopify sine behovsløsninger. Det har WooCommerce og Wix. Det er jo alle driver jo med det samme, men de retter seg mot litt ulike målgrupper. For eksempel hvis vi ser på at Shopify er basert i skyen. Der må ikke du sette opp noe manuelt. WooCommerce må du ha på egen server. Wix er altså i skyen. Bare det gjør det jo enklere for masse brukere. Og det er veldig viktig med tanke på at du vil komme raskt i gang. Du vil kanskje ha god hastighet, sånne ting. Så du vil kanskje ikke drive med det tekniske i starten. Mange nettbutikker i dag, det er et behov eller et krav om å ha Vipps og Klarna. Det her støtter alle disse tre. Veldig enkelt installasjon, og det har dokumentasjon fra Vipps og sånn. Det vi ser at flere kunder går på, da, er det vi kaller Klarna Checkout. Det er en checkout eller utsjekkingsmodul som er fullstyrt av Klarna, men du kan integrere Vipps og sånn inn i disse. Og det får man gjort på WooCommerce. Vi er litt usikre når Shopify og Wix, da. Men da får brukeren en helhetlig opplevelse av reisen, da. De fyller inn alt i Klarna, så blir det gitt ut, da. Nå har vi vært litt inne på løsningene. Vi har vært litt inne på hva er noen gode løsninger, hva kan de brukes til? Priser og effektivitet hvis du ønsker det i starten. Og la oss si når du har begynt å designe disse nettbutikkene og satt de opp, du ønsker ditt første salg. Det er kanskje ikke så enkelt som man tror i starten, men det er noen faktorer man kan spille inn som kanskje kan hjelpe deg med å få de her kundene til å fullføre dette salget. Nå under Black Week og Black Friday så har vi hatt veldig mye det vi kaller FOMO, eller Fear of Missing Out. Altså at kunden blir redd for å miste dette tilbudet, eller miste den fordelen, rabattkupongen, you name it. Det er en veldig viktig faktor hvis vi går videre og ser, med tanke på Black Week. I Black Week så er det ekstremt masse banner i disse ulike nettbutikkene. Hadde gått i Elkjøp i går. Og fredag og gjennom helga så hadde du sett bare Black Week og Black Week-sirkler og tags og sånne ting. Hadde man gått for eksempel i en fysisk butikk, så hadde man også sett det, men på en helt annen måte, da. På nett så kan du pushe det ut rett mot kunden. Du kan få pop-ups, du kan få liksom konkurranser, du kan få spin the wheel for å vinne rabatter, sånne ting. Veldig enkelt i forhold til om kunden hadde gått inn døra, da. Får ikke gitt det på samme måte. Det er derfor vi kommer til å vise noen eksempler etter hvert, men det er derfor det er viktig å få tak i kunden og skape et engasjement ganske tidlig. Fear of missing out, eller FOMO. Tre eksempler til hvordan man kunne implementert dette, da. Du kan få kunden til å fullføre raske kjapt med at du legger noe på produktsiden. Dette kan være alt fra en accessory, altså et tilbehør til hovedproduktet. Det kan være en nedteller som teller ned, altså om 5 timer så forsvinner salget på dette produktet, og da får du ikke det her igjen. Det er litt sånn typiske ting man kan se. Ellers så er det en sånn spin the wheel. Du spinner et hjul, og så vinner du en rabatt til det produktet. Det er sånne kjente ting med produktsiden, da. Handlekurven. La oss si at du har lagt til noe. Når du har handla, vært på Zalando, vært på Komplett eller kjøpt sånne ting. Legger til varen i handlekurv, går til handlekurv, så står det ofte kanskje 'handle for 200 kroner mer for å få gratis frakt'. Kjøp denne, så får du kjøp, for, kjøp denne og få to for én. Du kan stoppe kunden før de går til betaling på dette. Og det kan være en veldig viktig ting med tanke på at med en gang kunden har gått inn til betalingssiden, så er de kanskje allerede i betalingsmodus. De vil
Kanskje de vil fullføre kjøpet, ikke ha noe mer. Så du kan stoppe dem litt på veien og si stopp. Her må dere se før dere går videre. Det siste er jo, du kan lure inn et oppsalg i betaling, altså checkout som vi kaller det. Ofte i Shopfile så blir alt nevnt som checkout. Det er jo alt der kan det være rabattkuponger hvis du handler mer. Banners om at her er det enda mer salg. De vil ha deg ut av betaling nå, handle mer, sånn sett. Hvis du går på en av de største aktørene på nettbutikk eller netthandel i Norge, så har de noen sånne triks som du kanskje ikke tenker er sånn FOMO eller sånn fear of missing out-triks, da, men som du kanskje legger merke til etter et webinaret. Og det er jo egentlig bare sånn å tilby gratis frakt på ordre over 500 kroner. Sånne ting. Det slår ut konkurrenten veldig enkelt hvis de ikke tilbyr det samme. Og det er noen sånne kundefordeler som er veldig viktige for kunden nå til dag, som butikker har begynt med, men som kanskje ikke er like enkelt å innføre i starten. Det kan være åpen kjøp, det kan være prismatch, det kan være gratis retur. Men alle de tingene spiller en rolle i med tanke på at det blir interessant for å handle hos deg, da. Og det kan være litt oppveiende for videre. Jeg har vært inne på hotels.no og sett, eller booking, det er booking, det er booking kanskje, men og sett hvordan de tar det i bruk. Veldig enkelt. Og her har jeg satt checkmark med de jeg tenker er et sånn FOMO-tilbud, da. Det er at du får frokost inkludert. De legger det til sånn at det er kanskje noe nytt, da. Det kommer til å utsette et banner. Det er kun fire rom igjen på siden vår til denne prisen. Da tenker du, oi, kanskje de her forsvinner om en time eller to. Fordi mange andre er inne og ser på det. Og så viser de at du får 7% avslag. Du sparer litt over 300 kroner på å handle nå. Alle disse elementene spiller en stor brikke i hva som gjør at kunden vil fullføre akkurat dette kjøpet. De ser at oi, kanskje det ikke er frokost inkludert ellers. Det vet de ikke før de går inn. Fire rom igjen, enda mer hast til å fullføre. Og 7% avslag. Hvorfor er det det? Hvorfor er det avslag? Det står det ikke heller. Så hvis man implementerer og iverksetter sånne her små ting på en produktside på kanskje en egen nettbutikk, det kan f.eks. være at det er salg, eller at du viser hvor mange ting som er igjen på lager. Det gjør det kanskje at kunden vil handle nå, istedenfor å vente med det til 4 dager f.eks. er før oppholdet på det hub. Så det er mye ting som man også kan installere på de her ulike løsningene, som plugins og utvidelser, til å legge til sånne her ting, da. Så det er fullt mulig å justere og balansere litt. Vi har vært litt inne på FOMO, altså på Fear of Missing Out-prinsippet. La oss si at du har fått de til å legge til tilbud i handlekurv. De er rett før de fullfører kjøpet, men så forlater de handlekurven. De går ut av nettsiden. De kommer ikke tilbake innen 10 til 24 timer. Og da vil du ha en måte på å kommunisere med kunden, på å minne dem på. Nå er det fortsatt kanskje et salg, eller nå har du noe i handlekurv. Vil du fortsatt kjøpe det mens det er på lager? Altfor mange små nettbutikker som ikke implementerer det her. Da får de ikke det salget de ønsker. De får ikke den inntjeninga. De får ikke de tallene de hadde håpet på. Når vi prater om forlatte handlekurver, så prater vi om at du skal sende en e-post eller et varsel til kunden om at handlekurven din er fortsatt her, vi har lagra den for deg. Vil du ta den i bruk? Vil du fullføre kjøpet? Og når jeg sier at det kanskje er for lite nettbutikker som gjør det her i dag, har implementert dette, så kan det enten være at problemet er at det ikke er den tekniske kunnskapen, eller at man ikke har tenkt over det. La oss si at vi ikke har implementert dette, så kan det være at det enten er for lite brukervennlig,
Eller at kunden synes at det er for pushy, for dyrt, eller sånne ting i de fleste tilfellene. Det avhenger litt av produktet du selger også. Hva slags målgruppe, om du gjør riktig annonsering. Alt det her spiller en rolle i talbildet. Men stegene er jo egentlig så enkle at for Latte handlekurve handler om at du skal sende en e-post om handlekurven. Du skal fortelle at her er det noe du kanskje har glemt. Kunden går da inn på denne knappen i e-posten og blir tatt til betalingssiden. Og da kan du også inkludere noen rabatter eller sånne ting for å få dem til å fullføre kjøpet. Og så vil du at kjøpet skal gå gjennom og bli betalt, da. Det er jo den drømmescenario. Hvis ikke det er sånn som det når du har satt opp en nettbutikk, så ville jeg tatt en helsesjekk, som vi kaller det, av prosessen. Det innebærer litt ulike steg. Eller tilbudt gratis frakt, eller ulike rabatter, kundefordeler, sånne ting, hvis de fullfører kjøpet innen rimelig tid, da. Fra kjøpet. Hvordan løse det? Send en e-post. Systemer som Shopify, WooCommerce og Wix har ofte dette implementert. At du kan sette en tidsramme på f.eks. 10-24 timer fra når kunden lot handlekurven være igjen, til de skal få varselet. Du kan innføre en helsesjekk. Altså, da går du inn som en bruker. Altså, du går ikke gjennom et administratorvindu eller noe sånt. Du åpner en helt ny fane og oppfører deg som en bruker ville gjort. Legg til produktet i handlekurv. Gå gjennom prosessen. Sjekk hva er det som ikke fungerer. Hva er det noe kanskje Er det noen problemer i systemet? Sånne ting. Eller tilby Og kanskje tilby en rabatt. Legg den med i e-posten når de får forlatt handlekurven i e-posten. Det blir 10%, 5% eller gratis frakt. Så kan dette være med å få kunden til å Ja, nå handler vi her. Nå fikk vi rabatt. Men man må være obs på at dette kan misbrukes av kunden. At de kan vite om at det er sånn her system på plass. Og da gjør de det med vilje med å etterlate handlekurven 10 timer før. Så at de får den rabatten. Så ikke gi for mye, kanskje ikke gi for lite. Her må man finne en riktig balanse på hva som stemmer. Her har vi Shopify, et av løsningene vi pratet om i starten. Så i WooCommerce på høyresiden. Shopify har det gjort det ekstremt enkelt med hvordan du kan sende ut disse e-postene, og hvordan systemet gjør det for deg, da. Under innstillingen i hver Shopify-nettbutikk så finner du en boks som heter Abandoned Checkout Emails. Det går ut på å sende ut en e-post til kunder som ikke fullførte kjøpet. Du kan jo huke av om du vil sende det automatisk, at systemet gjør det. Du kan jo velge at det skal sendes til de som har abonnert, eller alle. Og her går det litt inn på GDPR og sånn, om hvem du kan sende til. Der anbefaler vi at du sender til de som heter email subscribers, altså de som har huka opp for at de vil motta nyhetsbrev og sånne ting fra deg. Her sier jo Shopify 10 timer er anbefalt. Alt mellom 10-24 timer er vel det vi sier kanskje er det beste. 10 timer, da har det akkurat vært sånn at de husker, ja, jeg var inni der for 10 timer siden. For 4 timer, da burde du ha et produkt som kanskje kunden husker og ikke finner hos en konkurrent, da. På de 24 timene. Det er litt kjipt hvis kunden allerede har fullført et kjøp et annet sted når du sender den e-posten. I WooCommerce ser det litt annerledes ut. Der kan du velge å sende det manuelt. Du kan velge hvor mye rabatt du skal gi i disse. Og du kan se det i en listeoversikt nedover med e-postnavn og hvor mye de hadde i handlekurv. Fordi da kan du gjøre det litt mer manuelt hvis du er i oppstartsfasen. Sånne ting er veldig ekstremt viktig da, for å komme i gang. Og hvis vi for eksempel hadde tatt en titt på ulike firmaer og aktører på nett, det går ut her, og så har vi Komplett, da, for eksempel. Ta sånn et eksempel her. Hvis vi snakker om FOMO, Fear of Missing Out, så ser vi at du blir splasha med banner på forsiden. De får deg inn i kjøpemodus ganske raskt.
De forklarer hvordan du kan kjøpe gavene fra godstolen, noe kanskje du kjenner deg igjen i. Det er mye banner, litt knæsje farger. Prisen er utheva veldig høyt. Og det er ofte gratis frakt og sånn. Og her har jo de sagt fri frakt over 1000 kroner. Og jeg tror du får noe hvis du er medlem eller i klubben deres. Samme hvis du går inn på Elkjøp. Nå snakker vi om de store, da. Så har de reklamert med at de har 50 dager åpent kjøp. Banner, ikke sant? Her går bannerne igjen. Og de reklamerer med spar. Sånne her små ting gjør jo at du vil gå inn og se mer, altså tilbudstagger. Og disse blir automatisk satt i Shopify og WooCommerce og sånn. Sånne ting er ekstremt viktig, og de fremhever kundefordelene. Åpent kjøp, prismatch, levering og sånn. Det er sånne små ting. Du kanskje kan ha det statisk, som kunden ikke legger merke til med en gang, men som spiller en stor rolle i om de skal fullføre kjøpet hos deg eller ikke. Skal vi gå tilbake hvis vi går medlemsklubber. Går kort inn på det, bare sånn raskt. De siste årene så er det kanskje du eller andre du kjenner, meldt deg inn i klubber. Du står i kassa med en av disse Hennes & Mauritz eller sånne ting. Du blir spurt er du medlem. Sier du nei, så spør de om du skal bli medlem. Strategien her ofte til disse bedriftene da, er at når du har blitt medlem, først så har de fått e-posten din, de kan sende deg en nyhetsbrev, du har godtatt det. Du samler poeng hos dem som gir deg små rabatter etter hvert. Og det gjør jo at du vil handle mer, fordi da tenker du at oi, jeg får rabatt på neste kjøp. Og så skaper de mer salg den veien. Og de får kontaktinfoen din og kan lage en profil om deg, da. Og her er jo litt personvern ting, med tanke på at handlevaner og sånne ting. De kan spore ordrehistorikken. Se hva kanskje du hadde kjøpt neste gang, basert på det du har kjøpt tidligere. Det er jo en ting man kan implementere i sin egen nettbutikk, eller om man skal starte en. Nå er litt sånn om å ikke tilby for mye og ikke tilby for lite. Og det kan være litt sånn, det her er et helt eget tema, som vi sier. Det her er ikke noe, her kan man prate i massevis om hvordan man kunne gjort det med ulike medlemsklubber. Men for eksempel da, Komplett har gjort det ganske enkelt. Eller de har det her. De har klubbfordeler her. Du ser jo hva du får og hva de ulike tingene er. Rabatt, ulike tilbud. Og det får jo folk til å registrere seg. Veldig enkelt. Du skaper da et engasjement hos kunden. Mailchimp. Vi jobber en del med Mailchimp for en god del kunder. Det handler om alt fra å sende ut nyhetsbrev til å skape engasjement om et tidligere salg. Minne på om bruksområder, sånne ting. Mailchimp er nok en av de største aktørene innenfor nyhetsbrev i dag. Det er nok en del av dere som kanskje har brukt det eller bruker det til å sende ut litt nyttig informasjon. Det er alt fra merkevarebygging til produktkunnskap. Kanskje kun produkter du sender ut nyhetsbrev om. Man burde bruke det med jevnlige mellomrom, men ikke for mye heller. Det er et sånt tak her på hvor ofte det burde være i bruk. Når du sender ut nyhetsbrev, her er jo tre eksempler, Apollo, Zalando og Klarna, så er det jo noen sånn grunnprinsipper som kanskje ikke alle vet om, men som er litt sånn basic da, for å sikre at e-posten ikke går i spam eller sånne ting. Du burde ikke sende ut mer enn 1 til 2 ganger i uka. Selv det 2 ganger kan bli litt mye basert på hva du selger, da. Du skal ha relevant informasjon til det kunden har meldt seg på når de er huka av på nettbutikken, og de skal motta nyhetsbrev, så må det være relevant. Det her inneholder lese Google og sånn, for å sikre at det ikke er noe spam. Når du blar i e-posten din, så ser du kanskje ekstremt masse e-poster. Kanskje ha en emoji i emnefeltet for å skille seg litt ut. Være litt strategisk om det, hva en emoji tilpasser og hva nyhetsbrevet handler om. En finger, en pil, sånne ting. Og kanskje inkludere navnet til kunden. Det kan du i Mailchimp på sånne leverandører. Trykke at du vil putte inn first name eller sånne ting.
Men det viktigste er at når du har gjort klar den e-posten i Mailchimp eller i disse ulike programmene, så kan du kjøre en liten test, som vi kaller det. Og dette er en test for å sjekke om den går i spam, om det er relevant innhold, og om du har satt opp domenet riktig når du skal sende ut nyhetsbrev. Det er det vi kaller en spam-test eller en mail-tester. Det den gjør, den sjekker gjennom domenet ditt at du har satt opp alle riktige records, altså sånn det vi kaller DNS-felter, sånn at det ikke blir sendt i spam derifra. Innholdet ditt ser ikke spammy ut. Og det er lest på en såpass god måte at det er nok en stor sannsynlighet for at kunden vil forstå det, da, basert på layout, design og sånn. Så det er en test vi kjører hver gang, men vi anbefaler også at dere kjører, for nyhetsbrev dere sender ut manuelt, og ikke de som går automatisk. Det heter mailtester.com. Veldig enkelt og greit, det du gjør. Du får en unik e-postadresse du kan sende. Ofte i Mailchimp så kan du også sende en testmail. Da setter du at den skal sende til denne adressen. Deretter, når du har sendt den fra Mailchimp, så venter du kanskje 3 minutter. Så kan du gå inn på den nettsiden, trykke på 'sjekk dine poeng', og så vil den komme opp med et svar. Altså, denne e-posten ser ikke spam ut, det er 98% sjanse for at den ikke går i spam, og de tinga der. Så hver gang, fra nå av, så vil jeg anbefale at når du sender et nyhetsbrev, uansett om Mailchimp eller om det er en annen aktør, så går du inn på denne nettsiden eller en annen lignende, får den til å teste nyhetsbrevet eller e-posten deres, og så sjekker dere poengene deres. Og det er så enkelt. Hvis vi går ut her, og så går vi inn på mailtester.com, her, så kommer dere inn. Dere får en e-postadresse her, som er unik hver gang, tror jeg. Kopierer den, går inn i Mailchimp. Det står en knapp 'send test e-post', for eksempel, og limer inn den her, og så sender til den. Etter 3 minutter så går du inn her og trykker 'sjekk så dine poeng', og vil sjekke etter e-post som har blitt sendt til den adressen. Og det er veldig viktig. Det verste er for en nyhetsbrev å gå i spam. Da er du egentlig like langt som du er før du sendte, men enda verre. Det er noen sånne ting. Og så er det viktig å ikke bli blacklista, som vi kaller det, eller svartelista domenet. Da vil ingen e-poster gå fram til slutt. Dere har en nettbutikk, dere har gjort alt det her. Nå har det vært mye salgsprat, hvordan man kan potensielt øke salg og sånne ting. Noen enkle og anbefalte ting, og det her vil jeg anbefale kanskje å ta bilde av, fordi det her er det vi gjør når vi setter opp nettbutikken, men vi anbefaler også alle som har mulighet til det, å gjøre det. Man starter med SEO. Når man har alt av innhold og produkter klart, så legger man inn litt gode sidetitler, beskrivelser, og gjerne last opp det vi kaller open graph-bilder. Dette er de bildene som kommer opp i Facebook-feed og sånn, når du deler en link på sosiale medier. Veldig enkelt nivå. Her er jeg kategorisert etter litt nivå. Laster opp produktbilder, bilder til nettsiden, nettbutikken, sånne ting. Bruk JPEG og WebP for å unngå langsomme sider. Dersom du må ha høy kvalitet, så bruker du PNG eller SVG. Helst bruke SVG for logoer. Da får du vektorformat i nettleseren. Og det er ikke så tungt som du skulle tro. Plugins. Ikke ha for mange apps eller plugins i de her ulike programmene eller løsningene. Shopify, ikke ha for mange apps. WooCommerce, minimer bruken av plugins. De drar ned siden din. De skaper masse i baksiden som dere ikke ser, men som dannes i koden, og drar hastigheten ned på siden betraktelig. Det kan skape mye rot, og det kan skape mye kluss med at systemet kommer til å krasje hvis disse ikke blir oppdatert og sånne ting. Det er en av de enkleste tipsa vi anbefaler. Alttekst. Kanskje vært borti det, kanskje hørt det, kanskje sett det. Det er altså alternative tekster til bilder. Det hjelper Google med å lese og forstå bildet. Altså, hvis du skal ha bilde av en kaffekopp, så skriver du 'kaffekopp'. Fordi da leser Google den teksten og analyserer bildet. Men det hjelper også disse og svaksynte og blinde til å forstå hva som er på de ulike bildene, da, med at skjermleseren klarer å lese den teksten.
Så her får du både SEO, altså søkemotoroptimalisering, men også universell utforming, skal vi kalle det. UU-tilpasset. Nå har det kommet nye krav fra Likestillingsombudet, hvis jeg husker riktig, at skal alt eller meste burde være det vi kaller UU-tilpasset, altså universelt utformet, tilgjengelig for alle hemninger, altså de med syn, om det er hørsel, sånne ting, så skal de ha muligheten til å bruke og gå rundt på de ulike løsningene som blir satt opp. Det er veldig viktig, og det er noe med at det skal være tilgjengelig for alle sammen. Og det siste punktet jeg kommer til å gå gjennom i dag, annonsering. Mange tror kanskje at man får salg bare av å gjøre noen små enkle grep. Aktiv annonsering er en stor faktor. Vi jobber med masse Google Ads-kunder. Vi er Google-ekspert. Vi holder på med det ganske daglig. Og aktiv annonsering på ulike kanaler, søkemotorer, er ekstremt viktig for å få salg i boks. Du sikrer en jevn inntjening med at de kjører hele tiden. Det koster kanskje litt mer i starten enn du har råd til og med, men det kan ha stor innvirkning på hvordan salget ser ut da, de neste månedene. Google Ads anbefaler vi for en del nettbutikker. Da dukker det opp i søk som en av de øverste. Du kan også komme opp på Google Shopping, altså de boksene når du søker etter et produkt og ulike ting. Men her må du ha litt erfaring, så her anbefaler vi at man leier inn eller får noen som kan det, da, til å se på det. Eller så kan det koste deg mye uten gode resultater. Så dette er egentlig 6 raske steg for å komme i gang. Og så jeg anbefaler for å bare stå på og få nettbutikken så best som mulig på kortest mulig tid, sånn sett. Det var det. Det var egentlig kort oppsummert fra start til slutt. Litt sånn salgsmuligheter, salgstriks, sånne ting. Og litt angående nyhetsbrev. Og så kommer det et webinar til angående nyhetsbrev senere i desember, hvor vi kommer til å gå dypdykke i mer Mailchimp, da, og hvordan man kan bruke det effektivt. Ja.